Hei og velkommen til luke nummer 23 i Demokratenes julekalender. Og vi skal nå se på og diskutere et ganske omfattende tema som er vår program på helse- og sosialpolitikken. Hvis vi begynner på, på det første punktet som er ventelistegaranti og behandling, hva mener vi rundt det området? Nå toucher vi inn på noe vi har snakket om før, nemlig norsk offentlig fattigdom. Og også dette med dårlig administrering av offentlige ressurser. Fordi man ikke ser det igjen i et samfunnsøkonomisk perspektiv. Det å ha lange ventelister på sykehusbehandling for eksempel, det burde være unødvendig i det man da kaller verdens rikeste land. Det virker som om man på den ene siden da skryter av hvor rik man er, men på den andre siden så må folk leve i noe mange vil oppfatte som en slags fattigdom. Og hvis man må vente årevis på en operasjon, som kanskje til og med er ganske enkel, for å bli arbeidsfør, så er det veldig, veldig dårlig samfunnsøkonomi. Det har nesten vært en hel legestilling bare å få unna et par operasjoner. For disse menneskene kommer da ut igjen i sine jobber og får gjøre en samfunnsinnsats. Dessuten så har det noe med livskvalitet å gjøre. Det er ikke morsomt å gå der og trå vannet i årevis og vente på en operasjon. Sykehuskapasiteten de siste årene har jo vært under nedbygging. De siste 10-20 årene så er antall sykehussenger halvert fra 22.000 til 11.000. Det som er litt rart er at det var korridorpasienter og ventelister også da de hadde 22.000 senger. Hvordan forventer de at det skal bli mindre av det når de halverer antall senger? Det lurer jeg på. Og hvorfor gjør de det? I det hele tatt. Når Norge har så mye penger, som man jo kan dele ut i kreti og pleti. Det er for meg helt uforståelig. Så vi vil gjerne ha en ventelistegaranti som faktisk overholdes. Norske politikere har et litt lettbeint forhold til garantibegrepet. Vi kjenner jo alle Arbeiderpartiets velgergaranti fra langt tilbake. Hvor de garanterte 20 punkter, ble de bare valgt, så skulle de innfri disse 20 punktene. Etter den perioden de satt i 4 år på Stortinget, så ble det gjort en evaluering, og de innfridde et halvt punkt. 19,5 punkt var ikke innfridd. Garanti kalte de det. Å utstede en garanti medfører et ansvar for å oppfylle, koste hva det koste vil. Og det ble da ikke gjort. Så dette med garanti skal man ta med en klippe salt, men det kunne kanskje vært da greit å underveis også stramme opp det ansvaret som man faktisk har når man garanterer noe. Så ventelistegaranti, kort venting og god behandling, om så i utlandet, for å få folk inn i yrkesaktivt spor og ikke i yrkesløs vandring mellom offentlige etater til man går av med pensjon. Dette er dårlig forvaltning, rett og slett. Er det ikke sånn også at en dersom en operasjon, eller du kan si dersom kostnaden til et helsebringende tiltak for en person overstiger et visst beløp, men husker ikke det i farta, om det var 2,1 millioner eller hvor mye det var snakk om, så var det liksom en sånn øvre grense for hva det offentlige ville bruke på per person? Stemmer det, eller? Ja, det stemmer. De har noen normer å gå etter. Det avhenger nok litt av alder og tilstand på vedkommende også. Men det som er å si her, det er at tydeligvis så prioriteres utenlandske, helt ukjente og ofte fremmedkulturelle liv atskillig høyere av norske myndigheter enn norske yrkesaktive liv, eller norske liv i det hele tatt. Vi har før tatt regnestykket, dette er fakta, som
bare avstedkomme taushet blant ansvarlige politikere og medier. Nemlig at en kvoteflyktning, ifølge SSB, etter dagens kroneverdi med litt inflasjon og så videre, koster et par og 20 millioner kroner i et livsrettsperspektiv i gjennomsnitt. Et norsk liv i det norske helsevesenet verdsettes omtrent i en tiendel av det. Mm. Og mange av disse kvoteflyktningene er ikke i livsfare. De er faktisk ikke det. Men det kan en norsk pasient være. Så den prioriteringen er spinnvill og sier noe om at vi har myndigheter som ikke vet å prioritere. Ja. Eget folk og land, dessverre. Ja. Tannhelse og synskorrigering. Jeg mener jo vi har ganske sterke meninger om de to punktene der. Ja, vi mener at tannhelsen er en del av kroppen. Tennene er en del av kroppen, og tannhelsen er en del av helsen. Og vi mener at selvfølgelig bør tannlegebehandling, som da ikke er rent kosmetisk, sånn er det jo også med medisin, legges inn i trygdesystemet, og at det håndteres kostnadsmessig på samme måten som legebesøk og operasjoner i offentlig sykehus. Så det er en liten gest å gi til det norske folk, og det bør absolutt gjøres. For det er faktisk en del som ikke tar seg råd til å gå til tannlegen. For så dårlig stilt er det faktisk med hundretusener av nordmenn. Mm. Og sånn skal det ikke være i verdens rikeste land. Det skal det bare ikke. Så det er vi helt klar på, og har det som egen programpost. Når det gjelder kjønnskorrigerende tiltak, så mener vi at det kanskje er det berettiget for voksne, ikke alltid der heller. Ofte er det kanskje psykiatriske utfordringer også som bør håndteres før man gjør irreversible inngrep på kroppen sin. Og uansett, på barn mener vi at det er helt forkastelig med kjønnskorrigerende tiltak. Helt forkastelig. Nå er det såpass mange som står frem og angrer på det de har gjort. Mange barn og ungdommer de er jo i faser hvor det er vanskelig å finne seg selv. Mm-hmm. Og så kan de også komme i en fase hvor de føler at de er i feil kjønn. Særlig når man i barnehager og skoler sprer usikkerhet rundt kjønn, og at det nærmest er valgfritt å velge kjønn. Da er det ikke rart at det blir sånn. Så der har det oppstått et forferdelig uheldig fenomen som demokratene vil til livs. Vi mener det finnes to kjønn, og så er det klart så er det noen kanskje som blir stilt overfor valget av forskjellige årsaker, men vi mener det nå nærmest populariseres kjønnsskiftet. Ja. Og også homofili idylliseres. Men det er og blir en avart av menneskelig samkvem. Det skal ikke være normalen. Normalen er at mennesker er heterofile og stifter familie på vanlig måte. Mm. Og nå stilles det opp mot hverandre, og nå er det nærmest blitt en sånn populærsak å gå i pride-tog og ha litt avvikende tendenser. Vi respekterer alle som har andre legninger, for all del, men det behøver ikke å markedsføres, særlig ikke blant barn og unge. Rett og slett. Ja. Nei, jeg skulle si, man må jo få fram at du kan si homofili og er jo ikke noe man er imot. Det er jo tvert om en del av naturen. Vi ser jo homofili innenfor nesten alle dyrearter som eksisterer dette. Og til min overraskelse så finnes det også blant måser til og med. Mm. Så ja. At dette er helt naturlige, ikke avvik, men altså helt naturlige variasjoner i menneskelig samkvem. Ja. Men det er vel kanskje det store poenget vårt er at man markedsfører ikke det å være heterofil på lik linje med det å være homofil. Nei. Sånn at det blir en slags rar ubalanse her, og man ser jo kanskje de mest ekstravagante eksemplene på parader, i pride-parader og så videre, som i hvert fall etter mitt skjønn begynner å
grense over i det umoralske, ekshibisjonistiske siden av en kult, om man skal kalle det. Ja, det blir for eksplisitt, og det blir for promoterende. Og som ja. Du sier, det blir ensidig promoterende også. Ved at man på en måte nærmest latterliggjør eller underslår normale heterofile forhold som det som er førende for samfunnet, og som er også nødvendig for samfunnets opprettholdelse. Og selvfølgelig respekterer vi de som har andre seksuelle legninger, skulle bare mangle. Men jeg synes det har gått for langt ved at det promoteres så hardt som det gjøres, og at man bruker så mye tid og oppmerksomhet på det, og nærmest fremstiller det som noe kult overfor barn og ungdom, det er vi ikke særlig glad for. Hvis vi går da over på kreft og eldreomsorg, igjen også to store tema som for så vidt relativt godt behandlet i dagens Norge. Er det ikke det? Eller hva er det som mangler? Hva er det vi kan gjøre? Kreftomsorgen er vel etter mitt inntrykk kanskje noe av det som fungerer bedre, men det er klart at også der lider man under et lite veldrevet offentlig apparat, men kreft har relativt høy prioritet, og det var det. Det man burde kanskje se på var større grad av livsstilsskolering og forebyggende tiltak for en del. Jeg har litt erfaring med det selv, også i forbindelse med bedrift jeg har ledet, og hvor man har satset på dette med helse og trivsel og livsstil, og se hvor mye det kan bety for helsen, da, for trivselen og også for prestasjonsnivået som hver enkelt har. Det er mye som gjenstår å ønske når det gjelder helsestell og også den preventive delen av det i Norge. Og i verdens rikeste land så burde det være fullt mulig å få til. Så, men jeg har ikke noe, skal ikke være så kritisk til det som har med kreftbehandling å gjøre, annet enn at man må være oppmerksom på at kreft ofte har sine årsaker som man til en viss grad i hvert fall kan unngå. Eldreomsorg. I dag opplever jo mange kanskje at det foregår utilstrekkelig pleie av eldre, og det er store individuelle forskjeller. Hva kan vi gjøre innenfor eldreomsorgen for å få det bedre? Eldreomsorgen er på mange måter uverdig i Norge. Igjen, vi befinner oss i verdens rikeste land. Eldre behandles som nesten som kveg i en del sammenhenger. Jeg har en god del erfaring med omsorgssektoren, med gamle foreldre og bekjente. Og ser at her er det virkelig mye å ta fatt i. Og det går mye på psykosociale forhold, at man ikke får nok mental stimulans. At man sykner fort hen hvis man kommer under offentlig helsestell. Her er det store forskjeller på tilbudene. Det er ikke så likt over hele landet som man skulle ønske, eller som mange tror. Matstellet har vært snakket om i årevis blant politikere, det blir stort sett med snakket. Der har det vært mye serieproduksjon, stordrift. Man får plastinnpakket saus og poteter med litt sånn buljongsmak, som da gir svært lite protein. Igjen, det skinner litt av inkompetanse. Eldre får muskelsvinn fordi de får ikke nok protein i seg. De blir tynnfete fordi de legger på seg av all den andre maten de får. Det blir mye kjeks og søtsaker og saus og poteter og jernkokte grønnsaker. Jeg har spist veldig mange måltider sammen med folk på sykehjem, så dette vet jeg. Og jeg har også fått snudd et sykehjem, hvor maten var under en verketikk, og det måtte jeg ta et oppgjør på, sammen med andre pårørende, og da fikk de heldigvis
skikk på matstellet, at det ble overgang til legekjøkken, og det var noe helt annet. Så er det dette med mosjon og frisk luft. De har ikke nok folk, særlig ikke på dementavdelingen, til å ta folk ut når det er fint vær. Og det er hjerteskjærende å se at de gamle sitter inne og ser på TV når det er 25 varmegrader og sol ute. Og de har en sansehage, den har de greid å bygge når de lager sykehjemmet, men der er det ingen. For det ingen har tid, eller man har ikke nok folk til å ta dem med seg ut. Det er veldig trist, og det sier noe om hvor fattigslig det er. Og vi har også eksempler på leggetider som er helt vanvittige, for det på grunn av vaktene skal ha sin arbeidstid da og da. Og det er redusert da og da, og da må de gamle være i seng. Og det kan være latterlig tidlig at man begynner å legge folk i 60 ja, på kvelden, eller gjør ting som de ikke er vant til hjemmefra. Jeg mener at de gamle som kommer på sykehjem skal i størst mulig grad få leve det livet de levde før, men da litt mer understøttet og tilrettelagt. Ja, dette er også noe som norske samfunn bare må ta seg råd til. Og ellers også sykehjem, bare for å si det, sykehjem er, mange av de offentlige sykehjemmene er veldig ukoselige. Det er trist. Det er masse betong, der ofte ligger urban til. Det er lite grønt å se, og det synes jeg er unødvendig. Jeg synes de gamle bør kunne nyte sine siste år på et sted som er vakkert. Og det koster litt grann mer, kanskje. Og de bør få den hjelpen de trenger når de trenger den. Og dette er da en del av den offentlige fattigdommen, at det gjør de dessverre ikke. Nei, det er en ting til som vi kanskje burde touche innom, og det er dette med intensivplasser og helseberedskap, for det har vi jo lært litt om nå under denne covid-krisen såkalt. Og det viste seg jo det at intensivplassene var en begrensning, og ble også brukt som et argument for at man skulle vaksinere seg. For det var altså få intensivplasser, og det var jo de uvaksinerte da, som tok opp tid. Det viste seg at det var ikke tilfellet likevel, og etter hvert så var det jo bare vaksinerte som tok opp plassene nesten. I hvert fall så var andelen ikke slik at man kunne si at de vaksinerte tok mindre plass enn de uvaksinerte. Man hadde rett og slett alt for liten intensivkapasitet. Det er et faresignal. Det er igjen et tegn på at de har bygget ned helsevesenet alt for mye. De har heller ikke tatt seg råd til å beholde norsk medisinaldepot. Det vil si at i en krise så slipper man veldig fort opp for essensielle medisiner. Så det hører ikke hjemme noe sted. Så helseberedskap i Norge er som all annen sivil beredskap, under enhver kritikk. Og militærberedskapen har vi snakket om, den er så å si borte. Så dette sier noe om innstillingen blant våre folkevalgte. At de har spist av såkornet og underminert det samfunnet vårt hviler på, og den sikkerheten vi har. Og som sagt, helseberedskap er vesentlig i den sammenhengen. Så dessverre så er det mye å hente også på dette området. Husk å trykke liker og del denne filmen. Det vil hjelpe oss i Demokratene veldig mye. Takk for hjelpen.